Nå er det vassføring I Glomma. Her står jeg ved Fossum bru I Indre Østfold. Jeg står ved Fossum bru I Indre Østfold på gamle E18. Eller ved gamle E18, nå Riksvei 128. Og for å si det sånn, altså det kan være mye vatten I Glomma, ja. Men det sjelden at han når helt opp til gjerdet her. Dette massiv... Nå tenker jeg det rock'n'roll med Vamma kraftstasjon. For der bruker det være høyere lyd når det flom enn hvis du går på en rockekonsert. Der det umulig å høre hva sidemannen eller sidedama sier når du kjører, eller når du står der og beskuer flommen. Men her går det an å se eller å høre hva sidemannen eller sidedama sier. Men det mye vatten her, og det kan vi takke, sier de. Det uværet som de har kalt Hans. En av merkelig grunn så har de gitt navnet på uværet som har vært I dag. Har de gitt navnet Hans. Ja, ja. Meteorologisk om det. Men for å si det sånn. Her kan man dra hvis man har lyst til å se en flom I Askim. Askim ligger jo vanligvis en del meter opp fra Glomma. Men skal du se virkelig flom I Askim, skal du dra til Fossumbrua, eventuelt til Vamma kraftstasjon. Men da bør du ha på deg øreplugget, for der bråker det fælt. Eller du kan dra til Solbergfossen. Eller du kan gjøre som disse kara her, som prøver seg med fiskelykke. Good luck. Jeg har også en gang I tiden sett en fyr som prøvde seg med kano. Det jo direkte livsfarlig, det jo forbudt. Han ville jo fått politi på nakken hvis de hadde fått tips om det. Men det har vært folk som har prøvd seg med kano her ved Fossum. Og nå det jo sånn at det varselskiltet for... strømninger I Glomma, det står jo nå nesten ute I Glomma. Her det jo minnesmerket fra de sprengte Fossumbrua under 2. verdenskrig, og her ligger jo Pols veikøkken, som nå sånn en indisk et eller annet. Og her jo hovedveien, eller det var E18 I gamle dager. Så en fantastisk plass å kjøre på si og ta seg en matbeta, ja, eller bare kjøre på si og ta seg en runde for å se på Glomma. Det jo det som rock'n'roll nå. Og da bruker jeg også å kjøre ned her. Du kan jo ta gangbrua over Glomma også, som der den riktig gamle Fossumbrua lå I sin tid. Fram til 2. verdenskrig. Men nå, jeg bruker alltid når jeg hører om flom I Glomma, så bruker jeg å dra ned hit for å se hvordan det ser ut. Det sjeldent jeg ser at det har dukket opp en vik inne I... Altså, der bruker det å være tørt land. Og benken bruker det, som står der nede, den bruker det å stå langt inn på land. Nå står den, jeg vil ikke si strand, for det blir jo feil å kalle det for strand. Men det bruker å være tørt land et stykke uti, til der, I alle fall forbi der han står og fisker nå. Og det kan jo minne om en badestrand her til vanlig, selv om det livsfarlig å bade her, og det jo strengt forbudt. Så får du noe fisk?
Ingen fisk. Men good luck. Den får ingen fisk. By the way, det jo krav om fiskekort for å stå her ved FOSSUM BRIDGE. Så det lov å stå og fiske gratis I øst I Øyeren, som også en fantastisk plass og en del av Glomma løpet. Her må jeg nesten ha amfibiebil for nei, altså det går fint an å kjøre her, men det ser ut som det terreng for amfibiebil. Men her går vatten altså nesten opp til gjerdet. Bare en halv meter eller noe under gjerdet. Et fantastisk sted å kjøre på, si, for å se vannføringen I Glomma. Og hvis du teller deg har lyst til å bli dauhørt, så kan du dra ned til Vamma kraftstasjon og få rock'n'roll lyd I øra. Men, ja. Nei, dette er jeg skal ikke si ekstremt, altså vi har jo sett det før. Det har jo, plassen her har jo vært overskyllet i tidligere flommer. Da har det vært umulig å kjøre bil her. Men det er mye, det massivt. Også så mye strøm som det eller strømninger som det I Glomma nå. Ja. Nei, men det massivt. Og det Indre Østfold. Det er ikke Serpefossen. Det her. Det Indre Østfold. Det rock'n'roll I Glomma nå. Og ja. Hvis dere ser på den Facebook-innleggen jeg har hatt tidligere. Fra tidligere flommer. Så da har jeg vært på alle kraftstasjonene og filmer. Og det ligger på Facebook. Søk opp Indre Østfold. Altså med en H foran Østfold. Så får dere det. Og søk opp navnet mitt, Karl-Kristian og Flom. Og Flom-bilder fra Indre Østfold, det også en side jeg har. Som veldig inaktiv en stund, men ok, den der. Så da det rock'n'roll fra Glomma.